Her sitter vi på Tøyen skole. Jeg Inga Marte Torkelsen og byråd for SV. Og med meg så har jeg... Fosia Ali Adam. Jeg har 5 barn til sammen. Men det er 2 som går på aktivitetsskolen. Og du er i jobb? Jeg jobber som legesekretær på en legekontor. På den skolen som vi er på nå, så var det sånn da vi ikke hadde noe gratis aktivitetsskole, at deltakelsen var nede på 20-tallet i prosent. Altså 2 av 10 barn, sånn omtrent, litt flere, gikk på aktivitetsskolen. Og så ble det gratis. Hva tror du skjedde da det ble gratis? Da blir det mange som deltar. Ja. For det blir jo en fleksibilitet, for foreldrene kan levere barna sine uten å betale. Det mange som sitter hjemme på grunn av ungen som ikke har aktivitetsskole. Så foreldre foretrekker liksom å være hjemme for barna, i stedet for å gå ut og jobbe, eller gå på skole, eller språkkurs og sånt. Men nå trenger de ikke, siden det aktivitetsskolen som gratis. De trenger ikke å tenke på å betale det heller. Hvorfor det viktig at mødrene også i arbeid? For sosialt siden så det, hun kan komme ut og oppleve noen annet enn det hun gjør hjemme. Og for andre økonomien eller studiet. Så det fordel uansett. Hva ser du at aktivitetsskolen gjør for barna? De leker. De har noen å gjøre. De får venner og ute og leker. Eller har kanskje gjør lekser og sånt. De har noen å gjøre, i stedet for å sitte hjemme og se på TV. Hva tror du ville skjedd hvis familier sånn som deres plutselig måtte begynne å betale, la oss si, 40 000 kroner i år igjen da, for å ha 2 barn i aks, eller 20 000 i året for å ha 1 barn? Oi, da blir det en stor belastning for oss. Da blir det liksom, jeg vet ikke hva vi kommer til å tenke akkurat hvis det skjer da. Ungene trenger å være ute, og vi må være ut på jobb, så det blir en stor belastning for oss og andre familier som har små barn. Vi får kjempe på det, sånn at vi kan beholde og utvikle den ordningen der, for vi synes også den veldig viktig.